Velkommen til dagens luke! Nå har jeg skiftet til Lilleba og Herman nattøy, laget av bambus. Utrolig mykt og godt, nydelig kvalitet. Det finnes også i sengetøy, og akkurat det kan du sjekke ut på bloggen, der jeg har tatt litt bilder fra soverommet vårt. Ammeinnlegget til Lilleba er også kjempemyk og gode. Og hvis du har lyst til å handle julegaver til noen som fortjener en myk gave, så kan du sjekke ut en rabattkode på bloggen, eller så kan du bare avsløre den nå. Det er Karolines jul 15. Og da får du 15% rabatt på alt i nettbutikken deres, i dag og i morgen. Ha det!